Det endelig mandag, og vi tilbake. I dag skal vi leve en dag som Petter Stordalen. Nå klokka litt over 6 her, vi ut forbi høyden. Og nå det bakkeintervaller på programmet. Gutta midt inn i økta. Og jeg kan bare si en ting. Dette ikke det verste vi skal gjøre i dag. Yes! Jeg elsker det! Hva var det? Ok, jeg caller det. Høyden I fengsel om 1 år. Jeg forbannet trøtt, og nå skal jeg vekke noen andre trøtte ansikt. 1 minutt på 6. La oss jeg tenker vi begynner å vekke Sigurd. Han sikkert mest trøtt, så det blir gøy. Jeg så henne. 128. Vi så... God morgen, boys. God morgen. Vi klare for en dag, eller? Vi klare? Ja. Nå ble jeg... Hva skal vi få på noe? Bakkeintervaller? Bakkeintervaller? Har du sett været ute? Jeg har ikke sett det, men jeg har hørt det. Og det helt ferdig. Våkne da, kjæring. Just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me baby. God morgen, Game. Bakkeintervaller om 10 minutter. Du klar? Gæv. Du klar? Du trett? Nei. Hva du har på deg? Tights. Oi! Det nice da. Jeg er vel på game siden han typen som bruker plutselig 10 minutter på... 10 minutter ikke lang tid, spør du meg. For Petter Stordalen, 10 minutter legit mange millioner kroner. Det bakkeintervaller, Game. Det blir helt jævlig, Game. Ja, vet du det. Kom inn da, Game. Han håper det. Det går ikke fortere at du sier hva? Jeg kommer til å knalle fuckings moren din og deg samtidig. Det synes jeg jæklig irriterende. Ja, man må jo opp. Ja, no shit da! Ja, men hvorfor ligger du der da? Fordi... Let's go! Vi vil ha mer. Vil du ha mer? Det mandag! Det mandag, Game! Kom an, her. Hvordan formen fra 1 til 10? 10. Ja, det var godt jobba. Formen fra 1 til 10? Jeg god. Formen? Yes. 20. Ja, det nice da. Føler meg egentlig på. Hæ? På formen da? Det sant da. Sigurd sa 10 av 10. Åh, helvete altså. Petter føler seg ikke bra akkurat nå. Men, og så kommer jeg på at det mandag, så blir jeg litt glad igjen. Så ja, mandag starten på eventyret. Ukas eventyr. Men fy faen så kvalm jeg. Og så vet jeg liksom, de gjør det ikke bedre at vi skal isbade nå, basically. Og så skal vi drikke rå egg. Helvete, altså. Jeg tror det det som verst. Tanken på at nå blir det bare verre. Men ja, det var bra trening da. Jeg kjenner jeg gruer meg mer og mer. Nei, jeg var på plass. Nei! Vent da. Det er mandag, og vi starter uka nå! Ja, hopp nå. Let's go! Let's go! Hopp ut. Ok, klar, ferdig, gå! Grimtig. Grimtig. Pust! Det er så kaldt! Jeg synes bading, bakkeintervall, det jævlig. Rå egg, ikke så jævlig. Helt ærlig. Jeg vil bare hjem. Det er så kaldt. Det var faktisk jævlig kaldt altså. Hvor er bøffen min da? Glemte jeg bøffen min? Faen, det er pikk. Nå kommer det jeg gruer meg mest til. Det kommer nå. Ja, som faen. Dette noe jeg tenkte på i går kveld, og så faen altså. Alla boys? Dobbel! Har dere kjøpt dobbel? Nei. Har dere gjort det før? Jeg har gjort det. Jeg hadde flere enn 2 da. Oi. Men 1, det på en måte enkelt. For det er 1 slurk, 2, litt verre. Ja. Er det first price? Det er frittgående hønser. Ja, det ja. Det er kvalitettegg. Ok. Det er jo bare egg. Ok, kom an boys. Vi spiser etter hver dag. Ok. 1, 2. Jeg spyr dere dette. Åh! Yes!
Jeg elsker det! Jeg elsker det! Det var ikke sjans, ass. Jeg har et igjen. Det var ikke sjans, ass. Nei! Jeg spyr for lett, ass. Spøy du? Nei. Få den der vannflasken klart, da. Din jævel. Kom an, Sigurd. Bare svelg det. Oi! Tygga! Den der på. Sånn da! Oi! Fy faen. Let's go, da. Fy faen. Ja. Ser Det er gjort. Klokka er bare 7:30. Hva skal dere ha? Nei, vi skal teste oss. Ja da, boys! Vi var testet. Hva synes du om egg, Åge? Nei, jeg tar faen ikke, det var helt jævlig. Jeg synes det var jævlig. Jeg prøver å være positiv, men det går faen ikke. Nå skal vi ta en varm og god dusj. Slappe litt av, siden vi må bare assesse hvordan vi skal tjene penger i dag. Skal vi lage frokost? Det er vel det vi må gjøre. Ja, kanskje litt frokost. Og så skal vi finne indre ro etterpå. Ikke noe med egg, da? Det var ikke det. Jeg skal lage egg. Jeg skal steke egg. Du, er ikke du varm? Det er dritvarmt, det. Som en ikke vet, så har jeg lært å fokusere sånn, så jeg fokuserer ikke litt på varmen engang. Han svetter. Jeg har vært munk før, så jeg vet hvordan det er med det til. Det kommer til å ha med helvete. Altså. Tror du det? Ja, som faen. Jeg brøt alle reglene du kunne bryte når du er munk, liksom. Du har ikke lov til å ta på kvinner. Jeg tok på mamma, søster min og alle de jentene som var rundt, liksom. Helvete, sa du noe? Hvordan tok du på søster di, eller var det sånn? Ja, da er det klart for meditasjon. 5 minutter. Hæ? Alarm på. Kan Da skal vi bare tippe når det går 5 minutter. jeg teller? 3, 2... Jeg kommer til å tenke på det søster, det der at du tar på søster di. Ta på søsteren min? Ok, så du tar ikke på søsteren når du tar bilder, liksom? Ja. Bare hyggelig. Lykke til. Det var fader meg digg, ass. Jeg synes det er digg å meditere. Du blir sånn. Du blir litt klar i hodet. Ja. Kanskje dette går. Se på. Men jeg har hål på Er du så keen på å høre en pitch, eller? Ja, New York Linda. Hold inn på den der, altså. Jeg orker ikke mer. Jeg orker ikke mer. snakke med daglig leder av Fredstone Vest. Og selge alt på det foregående møtet, så fortalte jeg om dette. Solgt aksjene. Keep business Aksjene nå, altså. I need you to Ja, keep this Nei. Jeg vet om markedet. Du skal selge den til meg nå. Altså, jeg Hvis vet om ikke, markedet skal opp igjen. så kommer du til å fyke. Du får fyken. Du får fyken. I løpet av neste kvartal. Din jævla... Ok, jeg presenterer After 12, som er Norges første nachsklubb. Dere har vel kanskje hørt før når dere er på byen, i hvert fall dere gutter. Det er alt for langt hjem til deg. Ja, her ser du, jeg bor på Nesttun. 1 time og 53 fuckings minutter å gå. Jeg vil at det skal være en mulighet for å kanskje booke et rom med sengeplass i sentrum. Du kan booke for en helg, en natt, time, og i Sigurds tilfelle kanskje minuttvis. Så er det en lounge der det er bar, og der har vi Powerade på tapp. Siden Powerade gjør jo at du tar opp vann bedre, så det gjør at det blir mindre hangover. Og så får du ha osteknekkis, som er en snack vi har utviklet i høyden, brukt mange år på. Er dere imponert? Ja! Takk for meg. 10 av 10. 10 av 10? Den var sterk. Det er noe jeg kunne brukt. Er det backer den, liksom? Ja. 9 av 10? Det er jo det som voldtektssakene. Hva tenker du da? Skal ha en voldtektsvakt, og det er Gem. Han skal stå inne på hvert rom og følge med på det. Blir det voldtatt her inne? Blir det voldtatt her inne? Nei, blir det voldtatt? Det koster mindre hvis du blir voldtatt. Da får du pengene tilbake. Nei. Burger eller høyden. Det er en burger som du har til fort. Ja, fått det. Kan vi ta neste? Det er 6 garanti, det er billig å lage, og det er lett å lage.
Ok, først og fremst, Lowboy. Det er ikke så enkelt som man tror. Det er en teknikk som krever opplæring. Her, dette er ikke human trafficking, altså. Enten prostituerte eller camgirls, ikke sant? Det er vel det det går i. Konseptet er at de kommer til å, det er jo konseptet med Lowboy, er at de vil forelske i oss og kommer til å gjøre alt de vil for å være med oss. Så vi er mange menn som har minst 3 damer hver da, på siden, litt her og der. Så kommer vi til å tjene utrolig mye penger. Og bare komme til helvete vekk derfra. De kommer til å bruke selvfølgelig falske navn, falske pass, hele pakka. Helst redigere litt bilder sånn, så det ser litt rarere ut, så ikke noen kan spore tilbake til oss. Tusen takk. Hvordan investerer man her? Jeg har masse penger jeg har lyst til å investere. Pengene du investerer går inn til våre unge kjekke menn, som skal da virke mer rike. Damer vil ha menn med penger, damer vil ha menn med makt, ikke sant? Send mail til smalldickenergy@getalife.com. Takk for det. Jeg gir deg 5 av 10, fordi at jeg tror du kommer til å tjene penger på dette. Men det er veldig... Jeg tror det kan være tidskrevende. Jeg gir han 6 av 10. Så tror jeg du må gi opp den lærerdrømmen din etterpå. Velkommen til min presentasjon om mitt nye produkt, Bokivasjon. Har dere lyst til å forbedre deres liv? Ja! Ja. Burde lese på et fag, men dere klarer ikke å finne motivasjonen. Dere trenger et bokmerke med belønning. Bokivasjon. Det er et bokmerke som har en liten lomme, der du kan legge inn en egen belønning, som du kan få når du har lest et antall sider du setter selv. Dere trenger å bli smartere. 2 av 10. Nei, 3 av 10. Ja, dere er kanskje ikke i markedet for å lese. Mandag er den beste dagen. Det er starten på uka. Hvilket klokkesett på mandag er best? Jeg personlig liker klokka 2, for da er det business-lunsj. Business-lunsjen er nesten ferdig. Vi koser oss og klarer for mer arbeid, ikke sant? Nei, jeg må si at klokka 4, når pengene har tikket inn, og du kan si at du har tjent 5 millioner den dagen på en mandag, det er en fin følelse, altså. Klokka 6 på morgenen. Du har hele mandagen foran deg! Hele mandagen! Ja, det er en fin video. Vi må ikke filme nå. Vi må faktisk ikke filme. Hva mener du? Ja, akkurat nå, Petter Stordalen, han liker å være... Jeg kan like alt. Nei, ok. Petter Stordalen liker å... Petter Stordalen liker å være i kontakt med nærmiljøet. Derfor tar han bussen for å bli kjent med det som er. Hoppe. Han liker å løpe. Han liker å se mandag. Han liker mandag. Han liker... Hva mat liker han? Ja, hva mat liker han? Nå skal vi spise. Vi tar bussen for å connecte med blue collar-folket. Så nå skal vi finne en plass å spise lunsj. Vil du si hei til Høyden? Ja, hei, hello. Høyden. Høyden? Ja. Ok. Det er det skjer. Sigurd? Er det mandag? Det er faen mandag. Nøkkelen til suksess, det er å liksom fremstille at du allerede er suksessfull. Ja. Hvorfor gjør ikke du det da? Fordi jeg var ikke forberedt på den kleskoden her. Han tok push-ups i dag tidlig, så han kom til å få knekking klokka 5. Klokka nå 2:30. Ja, men hva... Altså, i går var jeg like høyt akkurat på samme tidspunkt. Kanskje du har ME eller et eller annet? Kanskje jeg har MS. Uføretrygda det er jo passiv inntekt, det er jo. Det er det. Ja. Kan ikke si noe mot det. Ung ufør. Jeg er sliten. Jeg var hjemme og sove. Dette er time 18 som Petter Stordalen. Det begynner å ta seg veldig godt til. Jeg skjønner ikke hvordan han holder opp energien. Det må være noe juksemidler han tar i bruk. Tror du han tar kokain? Selvfølgelig. Jeg vet ikke. Gjør du det, Stordalen? Gjør du det? Men tror dere Stordalen har 2 økter til dagen? Det tror ikke jeg. Bare klapp. Jeg tror ikke han liker mannen. Det er så nærme at jeg knekker når jeg hater livet mitt. Gjem en kontroversiell flaske på gymmen. Det er en jævlig lang dag, og jeg trenger det. Petter, din lille bitch, du har sikkert bare hatt 1 økt i dag. Denne versjonen av Petter kjører 2. At hos oss skal hotelldøra alltid være åpen, uansett om du heter A
kommer fra Thailand eller Oppland, er homse, transe, hetero eller bi, er flyktning, har funksjonsnedsettelser, er langt... Ok, da avslutter vi med en litt koselig og litt, kanskje litt homoseksuell avslutning på vloggen. Synes det greit, jeg? Ja, det er jo ikke så dumt, eller hva? Nei, det er jo viktig å inkludere alle. Det er jo Petter som var veldig opptatt av. Ja. Inkludering. Hva synes du om dagen, boys? Det var bra. Ja? Det var jækla tungt å stå opp, det var jo det. Men ja, du var helt... Deilig å bare ha en sånn skikkelig produktiv dag. Bare få gjort mye. Det er det. Kan jeg si en liten hilsen til Petter Stordalen? Respekt. Respekt. Neste uke skal vi være i dress på Amalie Skram. Be ready. Skal vi det? Ja, vi skal det. Speedy. Og du skal sjekke opp damer neste uke. Hvor gammel er du? 17. Ja! Mandag. Det er mandag. Det er Petter Stordalen. Hvordan spre en idé? Hvordan skape noe større enn seg selv? Jeg skal fortelle deg min hemmelighet. Skål for sexhotell. Og penger. Og penger. Og mandag. Nei, det er ikke mandag i dag.